Det lønner seg å tilrettelegge for friluftsliv og naturopplevelser i nærmiljøet. Det gir positive effekter både for enkeltmennesker og for hele samfunnet. Friluftsarealer i nærheten av der folk bor gjør det lettere for alle å komme seg ut på tur oftere. Det vi gjorde riktig i prosjektet var å involvere innbyggerne helt fra starten. Vi skjønte at nærhet til turløypene var viktig, og at rundløyper var det mest populære. Det vi gjorde riktig var at vi tok kontakt med beboerne i området her og spurte hva de savnet. Svaret var inviterende møteplasser der storfamiliene og venneflokkene kunne møtes til mat og prat mens barna lekte rundt i parken. Synes du den er god? Ja, den er god, det er timian. Jeg er sikker på at vi har gjort Bodø mer attraktiv, både for innbyggerne, for studenter og turister. Friluftsarealer i nærmiljøet er rett og slett en knallbra investering for kommunene. Det gir god folkehelse, og det skaper trivsel.